Det går ikke an å bli stoltere enn det vi er I dag, tror jeg. Og vi har hele organisasjonen med oss I en unison glede av det som vi ser skjer nå. Nå har vi levert nærmere 21 millioner timer på prosjektet, og det I seg selv jo enorme tall. Og det at man har klart det uten noen alvorlige hendelser jo en ekstrem tilfredsstillelse. Vi utrolig stolte over den jobben hele organisasjonen har fått med oss og jobbet sikkert hver dag gjennom de siste fire årene nå. Plattformen ca. 25 000 tonn. Det installeres I ett løft med Pioneer Spirit. Det et helt spesielt fartøy, det eneste I sitt slag. Ja, nå vi klar for installasjon av P2-plattformdekket. Altså, der det fjerde plattformen som blir installert på Johan Sverdrup I ett løft. Operasjonen tar ca. 6 timer fra fartøyet klart til å gå I posisjon. Så skal vi løfte inn brua, og da Johan Sverdrup-feltet komplett. Vi har ventet på vær. Det ser ut som vi får et vindu for installasjonen, og vi klar til å bruke det. Utrolig lettet og glad. Vi hadde et værvindu som vi utnyttet maksimalt. Det kunne egentlig ikke ha gått bedre. Det har vært en fornøyelse å samarbeide med All Seas, med alle på plattformen, alle på land, og ikke minst Equinor-teamet som her ombord. Nå Johan Sverdrup-feltet komplett.